Flyktningene representerer fremdeles et meget vanskelig problem for verden. Det er i tusener på tusener av dem, og de fleste lever under mindreverdige forhold. Hjemmene deres er ikke hjem, og barna blir ofte skakkjørte. FNs flyktningehjelp gjør en meget stor innsats, men har ikke midler til å gjøre så mye som den vil. Mange av flyktningene opplever ikke nok den store glede å få anledning til å starte på nytt, men likevel er det et fåtall som er så heldige. Men flyktningene gir ikke opp. De lærer seg nye fag, nytt arbeid. De eldste er de imidlertid sjelden plass for. Deres skjebne er avgjort. Nobels fredspris ble i år tildelt FNs høykommissariat for flyktninger ved lederen van Høfen-Gotthard. Kronprinsen og prins Harald var til stede ved den høytidelige overrekkelsen i en fullsatt aula. Direktør Gunnar Jahn holdt hovedtalen. Det er i dag mange som tar del i arbeidet for flyktningene. Og i dette arbeidet inntar de Forenede Nasjoners høykommissariat for flyktningene den sentrale plass. Von Gotthard har aldri gått trett av å si fra hva han mener er rett. Det er godt å vite at det finnes mennesker som tør tale Roma midt imot. Han og hans medarbeidere representerer i dag verdens våkne samvittighet. Så fikk van Høfen-Gotthard ordet. Deres kongelige høyheter, mine damer og herrer, det er med stolthet og glede at jeg står her i dag som representant for den organisasjon som er blitt tildelt Nobels fredspris for 1954, nemlig de Forente Nasjoners høykommissariat for flyktninger.